Og de mediene som nå hyler opp om Zuckerberg og Facebooks misbruk av persondata, ønsker samtidig at det skal komme sensur på sosiale medier, sånn at de kan få tilbake sitt monopol på nyhetsformidling og hva som skal synses i det offentlige rom. Trond Andresen, amanuensis ved Institutt for teknisk kybernetikk ved NTNU. Velkommen til Reset TV. Ja, takk for det. Kan du si litt om hva det er? Det er sikkert mange av leserne som ikke aner hva det kan innebære. Ja, det er en vitenskap som utviklet seg kanskje raskest under 2. verdenskrig. Først og fremst altså startet da, og så tok det seg opp videre utover. Og kybernetikk kommer fra det greske ordet kybernetes, som betyr styrmann, en som styrer noe. Og det er altså vitenskapen om automatiske systemer. Alt som styrer seg selv, vi kjenner det fra våre leiligheter, panelovner som slår seg av og på ved hjelp av termostat. Vi kjenner det fra biler som har cruisekontroll, vi kjenner det fra fly som har autopilot, og vi kjenner det fra kraftverk som på tross av ujevn belastning på kraftverket kan holde frekvensen på 50 Hz ved hjelp av det vi kaller tilbakekobling. Altså du måler det som skjer, sammenligner med det du ønsker skal skje, og så setter du på en påvirkning. Det er kybernetikk. Det virker jo kanskje som du har prøvd å applisere det på samfunnet også. Det er jo sånn, i hvert fall jeg kjenner deg først og fremst som en aktiv samfunnsdebattant og en stemme som vel definerer seg selv på venstresiden, ganske langt ut på venstresiden også. Er du fortsatt i båsen kommunist? Jeg kaller meg da kommunist, populist og nasjonalist. En tilsynelatende umulig kombinasjon. Og jeg er egentlig ikke veldig fornøyd med den der høyre-venstre-aksen i dag. Men du har jo bakgrunn fra AKP-ML. Ja, altså jeg ble jo frelst som ML-er, for å si det litt spøkefullt, sånn rundt 1970. Og så var jeg med på den der veiva helt sånn, ja, så kom jeg i konflikt med partiledelsen da. Blant annet Pål Steigan, som jo har sitt eget nettsted og som jeg er gode venner med i dag. Fordi at jeg gikk inn for det helt urimelige kravet, da, for å si det litt ironisk, om at kommunistpartiet ikke skulle ha særrettigheter i den sosialistiske staten som vi gikk inn for. Og så var det en svær partikamp, og så ble jeg vel egentlig sett på som en kjetter i en lang periode, og så greide jeg til slutt å melde meg ut. Så i dag er jeg partiløs. Det er jo en oppfatning av de som kanskje ser seg selv for å være på høyresiden om at venstresiden er utopistisk og kollektivistisk og de facto støtter opp under en globalistisk agenda. Hva vil du ha å si til hvorfor er ikke du egentlig også selvdefinert inn på høyresiden? Altså, i den grad det er høyre å være mot globalisme og for nasjonalstatenes rett til å styre seg selv uten innblanding og press fra utsida, Så er jeg på høyresiden, med i anførselstegn. Men jeg er på venstresiden i den forstand at jeg er for at man skal regulere kapitalismen, sånn at, sånn at dens skadelige utslag blir begrenset. Men jeg er for at vi skal kunne ha sjøleide bedrifter og privat næringsliv og sånt nå, og at man skal ha omtrent den type balanse som sosialdemokratiet sto for i sine glansdager mellom privat og offentlig. Det er mitt syn i dag. Så det går da i hovedsak på hvilken rolle man skal ha, hvilken rolle staten skal ha i forhold til den økonomiske styringen og uenigheter rundt det, som du fortsatt ser som forskjellen på høyre og venstre siden? Ja, altså for eksempel det norske energisystemet, altså vårt fantastiske vannkraftbaserte system, det vil jeg ha full nasjonal kontroll med. Og derfor var jeg da mot ACER, som er den aktuelle kampsaken. Og der havna jo Høyre og Fremskrittspartiet, der jeg hadde regnet med at de ville havne, mens Arbeiderpartiet hadde en ledelse som havna på samme sted, og det er typisk for et sosialdemokrati som er i ferd med å begå selvmord, sett med mine øyne da. Hvilket syn er det du sånn sett har på menneskenaturen og tøylingen av menneskenaturen, også da i sett i forhold til et sånn økonomisk styringssystem? Fordi venstresiden blir også regnet der å ha et relativt sånn utopisk menneskesyn liggende til grunn. Altså, hvis du med utopisk mener en langsiktig visjon for noe som virker langt fra der vi er i dag, men som man kanskje kan få til, så er jeg for utopier. Men jeg får det man kaller realistiske utopier, men det høres kanskje litt merkelig ut.
Så jeg vil ikke legge fra meg ordet utopi som noe negativt uten videre. Men hvis man, hvis du med utopi mener et samfunnssyn hvor man baserer seg på et urealistisk, en urealistisk forståelse av menneskenaturen, man går rundt og ønsker at vi er annerledes enn vi er slik som vi har utviklet oss gjennom evolusjonen, så er jeg nær antagelig der du er. Jeg er meget jordnær når det gjelder menneskenaturen. Jeg tror at mennesker har både veldig dårlige og gode egenskaper, og at alt dette er evolusjonært utviklet. Så jeg ble på mine gamle dager frelst på evolusjonspsykologi som en innfallsport også til å forstå politikk og samfunn. Men var ikke nettopp en oppfatning av at menneskenaturen var enten nesten ikke eksisterende, eller i hvert fall veldig formbar, en basis for de revolusjonære prosjektene som sprang fram på slutten av 1800-tallet og inn da i det 20. århundre? Jo. Altså det var en av de store tabbene som de klassiske eller de venstre revolusjonære har gjort hele tiden, nemlig ideen om å skape det nye mennesket. Altså, og jeg mener at det vi burde gjøre er å stikke en finger i jorda og heller finne ut hva er menneskets natur og at den er medfødt i veldig stor grad. Og dette er jo en svær diskusjon. Jeg husker jo Harald Eias Hjernevask-serie som var ufattelig morsom og som jeg fortsatt titter på med glede på YouTube. Altså hvor han da konfronterer disse idealistiske såkalte forskerne, og de har ingenting å melde. Og jeg mener at det, ta for eksempel nå den der innvandringsdebatten. Dette er om at vi skal være så gode og ikke og komme til Norge, vi kan ta imot alle og sånn. Jeg mener at dette i veldig stor grad handler om at de som tar til ordet for det ønsker å framstå som gode. Og jeg mener at det er evolusjonært utviklet. Alle mennesker ønsker å bli oppfattet av sine omgivelser som hjertegode. Og nå har vi fått sosiale medier som har forsterket dette noe helt ekstremt. Du kan gå på Facebook og si hjertegode ting, og få masse liker, og så videre, og så videre. Og dette går rett inn i menneskenaturen vår, som er at vi er i en flokk, og vi ønsker å bli sett på som gode. Og der er jeg ekstremt, jeg er ikke kynisk da, men jeg mener at vi må være realistiske i forhold til sånne ting. Men er det ikke sånn også, for så vidt da, i en flokk, at de som skal være ledere, de har ikke det behovet for å framstå eller bli oppfattet som gode? Er det også en tendens til at en av forskjellene på venstre og høyresiden er at du har mer større grad individualister og opprørere på høyresiden og folk som ønsker å lede, mens du har mer da, flokkdyr på, eller de som på en måte kunne tenke seg å bli ledet på venstresiden? Nei, det skal jeg ikke uttale meg om. Jeg mener at det altså, hva skal man si for noe? Hvis du tar da en slags karikatur, altså BI-studenten da, som tar en karikatur der, altså, så er jo de på sine vis, altså de som gjerne vil bli opp og frem og få seg BMW og villa i Holmenkollåsen og tjene mye penger på aksjemarkedet og sånne ting, de er jo like mye flokkdyr på sitt vis. Altså de skal bruse med fjøra når det gjelder sånne ting som gir status der. Mens kanskje på venstre sida så er man flokkdyr på den måten at man skal vise seg frem som hjertegod da. Og snakke om global oppvarming og sånn. Altså nå er jeg selvfølgelig for at det ikke skal skje global oppvarming, men jeg ser også der en sånn, altså dette her med å si alle de riktige og politisk korrekte tingene, det reagerer jeg på. Men hvordan oppfatter du at folk flest da, havner enten på venstre eller høyre siden i dag? Jeg tror folk er veldig på søkende. Jeg tror ikke det er så opplagt at de havner på venstre og høyre siden lenger. Det gir seg blant annet utslag av mye politikerforakt, og at folk er desillusjonerte, og mange blir sittende hjemme. Det rammer Arbeiderpartiet spesielt hardt, siden de springer fra sine gamle posisjoner. Så jeg er ikke så sikker på om folk havner på venstre og høyre siden. Men det som jeg tror er riktig, er at du får veldig mye av din politiske... Du stivner veldig mye i politisk tilhørighet i 20-årene. Det er min erfaring. Men jeg har prøvd å rive meg litt løs fra det da, på mine gamle dager. Forandre mening. Ja. Men i hvilken grad formes yngre mennesker i dag? Kan vi for så vidt både ta fra relativt tidlig sosialisering, men du er jo på universitetene. Foregår det en form for indoktrinering på norske universiteter i dag? Altså, nå er jeg på det gamle NTH, da, eller teknologidelen av NTNU.
Og der jo folk, de formes ikke av sine faglærere politisk og ideologisk. For vi jo da fagidioter, i anførselstegn. For det mer sånn matematikk og fysikk og teknologi og sånne ting. Så det skal ikke jeg uttale meg om. Men et fenomen som jeg, som en person som blir 71 faktisk, om ikke så lenge, et fenomen som jeg har observert over mitt liv, det at ungdommen i dag, sett med mine øyne, litt for prektig og litt for lydig. Og litt på sitt vis kjedelig. Og jeg lurer på om det har sammenheng med at i dag så blir de så korrekt sosialisert og oppdratt i skolevesenet til å være maksimalt tolerante, hjertegode og så videre og så videre. Og så er det et eller annet som går tapt da. Så jeg kunne godt ønske meg noen villere ungdommer rent politisk. Men hva skjer når de da blir, for det du vel egentlig sier at de blir formet mer nå enn de ble før, eller i hvert fall blir formet mer effektivt da, enn tidligere generasjoner? Ja, altså det den politiske korrektheten da, som jeg peker på her. Det litt morsomt det der, for det begrepet politisk korrekt var oppstod som en hånlig, satirisk betegnelse på en sånn prektig venstreside oppførsel. Og jeg mener at dette begrepet, selv om det var de konservative, jeg lurer på om det var i Storbritannia som fant opp for å gjøre narr av venstresida, i dag har det et helt reelt innhold og er nyttig å bruke i debattene. Jeg ser også en viss sammenheng der mellom at tyngdepunktet for morsom humor i ferd med å flytte seg vekk fra venstresida og over til høyresida. Det ingen på venstresida som gjør narr av religion lenger. De morsomste karikaturene finnes ikke lenger på venstresida, og så videre og så videre. Så jeg ser en sånn kulturell utvikling over lang tid. Men opplever du at venstresiden, eller den moralistiske venstresiden, som du kanskje vil kalle det, og har en følelse av at de på vikende front, og at de taper troverdighet og oppslutning? Ja, det tror jeg helt klart. Og jeg tror også at de ekstremt frustrerte over det, og reagerer ganske aggressivt over den utviklingen, og det skjønner jeg godt. De redd. Jeg tror at... Men noe som veldig bra i dag, da, det at vi har fått alle disse sosiale mediene, og det er jo helt, hva skal man si for noe, riktig, eller comme il faut, som det heter, å skjelle ut han der Zuckerberg i dag. Men jeg ser på Facebook som, hvis vi nå glemmer at Facebook misbruker folk sine persondata for å lage målrettet reklame og valgkamp mot individer, og bare ser på Facebook som et enormt forum for å kunne snakke og krangle med alle mulige andre mennesker uten sensur, ja, nå begynner jo det å komme også, men det en annen diskusjon, så det et enormt framskritt for menneskeheten, og i den situasjonen der, så vil alle som tidligere gjennom organisasjonslivet har hatt monopol på liksom å si de riktige tingene og mene de riktige offentlige tingene, føle seg veldig trua. Og det gjelder også mediene, som er ekstremt frustrerte over utviklingen, og de mediene som nå hyler opp om Zuckerberg og Facebooks misbruk av persondata, ønsker samtidig at det skal komme sensur på sosiale medier, sånn at de kan få tilbake sitt monopol på nyhetsformidling og hva som skal synses i det offentlige rom. Men det siste sier ikke så veldig mye om, de bare roper på regulering. Men de mener det. Det min konspiratoriske tanke. Da. Du har jo vært for så vidt aktiv da, i en politisk, hvertfall politisk, innhatt politisk interesse siden tidligere på 70-tallet, og kanskje også før det, har fulgt dette i mange år. Har vi mer reell ytringsfrihet, sånn som det oppleves av folk flest nå, enn vi hadde for noen ti år siden, eller har vi mindre? Nei, vi har mer. Helt klart, sånn som, gjennom sosiale medier, og gjennom dessverre, holdt jeg på å si, det utskjelte Facebook, så har vi mye mer ytringsfrihet. Altså, for eksempel ta de utskjelte kommentarfeltene, hvor da folk sier ting som er veldig lavpanna og ufint mange ganger og sånn. Og så er det i tillegg da dårlig ortografi. Altså, dette er åpenbart ofte folk som ikke har skrevet et offentlig innlegg tidligere i hele sitt liv, som nå er i gang. Og så noen sitter og skriver i fylla, og det er jo ikke bra. Men dette er 10 ganger mye bedre enn det monopolet som den snakkende klasse, da, kan du si, i de tradisjonelle mediene har hatt, og de tåler ikke dette her, slik jeg forstår det, slik jeg ser det.
Men det kan du jo si er, hva skal jeg si, det, at det du beskriver der er en større grad av en demokratisk prosess, som kanskje potensielt kan skille seg litt fra det når vi snakker om en opplevd ytringsfrihet. For jeg sitter jo som redaktør for Reset og får jo diverse henvendelser fra folk som skriver relativt uskyldige ting, men som ber om allikevel å være anonyme, fordi det vil få konsekvenser for dem om de publiserer, ikke bare publiserer på Reset, men også de meningene de har. Så at de opplever ikke at de står fritt til å ytre seg. Har du noe forståelse for det, eller anerkjenner du at det er en mekanisme i dagens Norge, og er det blitt bedre eller verre sammenlignet med hva det var før? For da snakker vi om denne politiske korrektheten, og du nevnte jo selv at det kanskje er nå blitt en realitet i større grad enn det var før. Ja, altså, hvis jeg hadde vært arbeidsgiver i dag, så ville jeg... Nei, det ville jeg ikke gjort, for jeg prøver å ikke være sånn. Men jeg tror mange arbeidsgiver i dag bruker sosiale medier for å sjekke kandidatenes tilværelse på Facebook, for eksempel, og sjekke hva de mener og hva de sier og sånn. Og det er et reelt problem. Og fordelen med Facebook, det er jo det at alle, i hvert fall stort sett, skriver under med virkelig navn, altså vi vet hvem de er, i motsetning til anonyme kommentarfelt. Og det, men altså det, akkurat det der er et problem. Jeg kan ikke si noe annet enn det. Altså, det er Nisse som følger med på Lasse. Jeg vil ha maksimal ytringsfrihet og muligheten til at folk kan snakke med hverandre i det offentlige rom, uten at det sitter en eller annen viktig PR av en redaktør og filtrerer ting. Det er det jeg vil ha. Men så følger Nissen med på Lasse, og det er det at du eksponerer deg selv i det offentlige rom med dine egne meninger, og det kan få trøbbel, du kan få trøbbel i forbindelse med jobbsøknad. Men hva man gjør med sånt, det vet jeg ikke, men det er en pris jeg mener at man må godta. Innvandring til vestlige land, hvor kritisk er situasjonen? Ja, altså, ikke sant? Her sitter jeg da som en venstresidemann, men jeg er mot masseinnvandring, og jeg vil ha omtrent samme system i Norge som man har i for eksempel Australia. Som da er at skal du komme til et land, så må landet ditt enten ha en sånn fri innreiseavtale, visumavtale med et annet land, eller så må vedkommende ha arbeidstillatelse, eller være på ferie innenfor visse betingelser. Og det betyr at vi skal ha grensekontroll, og at folk møter opp ved grensa til Norge, for eksempel slik som vi hadde i Finnmark for et par år siden, da, Kirkenes, det skal ikke grunnlag for opphold eller å slippe inn, mener jeg. Så der er jeg mislikt av mange av mine gamle venstresidekamerater som mener at jeg er umenneskelig, og at jeg der har valgt høyresidens posisjon. Men dette skyldes at jeg er antiglobalist. Jeg ser på masseinnvandring som noe som ødelegger landenes mulighet til å skape gode samfunn eller opprettholde sine velferdssamfunn, destabiliserer disse landene. Og jeg er til og med så konspiratorisk at jeg mener at det finnes hva skal man si for noen globale milliardærer som faktisk oppmuntrer til en sånn utvikling og ønsker det fordi de ønsker å erodere de enkelte landenes mulighet til å styre seg selv. Men hvorfor skulle de ønske det? Nei, det er jo altså for eksempel Latinamerika blir av kretser i USA beskyldt for å altså visse politikere i Latinamerika har blitt beskyldt for å være noe som kalles ressursnasjonalister. Altså et skjellsord, et negativt uttrykk. Og det er klart de er ressursnasjonalister, for de ønsker selvfølgelig at det ikke skal komme utenlandsk multinasjonale selskap som skal kjøpe opp ting for en slik og ingenting, samarbeide med oligarkiet i disse landene for at disse landene skal forbli fattige. Og ressursnasjonalister er jo i Norge også til tusen, med vår fisk, vår petroleumssektor, hvor vi har greid gjennom en nasjonalistisk politikk helt siden petroleumseventyret startet, så har vi greid å få mest mulig ut av dette her til glede for vår egen befolkning. Så jeg er ressursnasjonalist. Men disse internasjonale eller multinasjonale selskapene da, og finansen for den saks skyld, de ønsker jo å avvikle alle mulige grenser for å få kontroll økonomisk over mest mulig av verden. Så der har jeg en venstresideposisjon når jeg sier det, ikke sant? Men så ønsker jeg å alliere meg med høyresiden, eller de på høyresiden som sier at de er mot globalismen og for nasjonalt selvstyre. At landene skal utvikle seg på egne premisser og kunne bestemme hvordan de skal drive sin butikk.
Det min position. I alla fall en av de observationer jag av och till eller ganska ofta gör mig mot eller om vänstersidan och också de som då kallar sig vänsternationalister är att i min smak eller min fortolkning av de globala politiska processerna så är det för konspiratoriska i den förstånd att det tillägger bevisste miljöers beslutninger får stor roll i att faktiskt styra de olika processerna. Vad vill du säga? Nej, alltså jag har inte något sånt speciellt önske om att säga att allt som sker när det gäller att öppna gränsen och hindra eller för massinvandring och sånt att det är så George Soros bak för exempel som är en sån typisk ett typisk utsang. Men jag är inte tvivl om att han ser väldigt med blir ögon på att detta sker. Men i vilken grad det sitter en gäng med folk som tillhör ett globalt nätverk och försöker dytta politikerna i riktning av att öppna för massinvandring och okontrollering av alltså avvikling av gränskontroll och sånt, det vet jag inte. Det sker. Och jag tror det finns någon som önskar det. Men i vilken grad de konspirerar för att få det till, det kan inte jag uttala mig om. Mm. Nej, för att de är ju då till synelatende alltså även om de sitter med mycket kapital och kan självklart påverka processer av den grund så är ju deras retorik i vart fall och har ett spörsmål om det också gäller deras ideologi väldigt lik den som kommer från vänstersidan. Alltså det är att det blir den fattiga vänstersidan som kun har ideologin och klamrar sig till att detta drejer sig om solidaritet. Det blir bättre för alla. Om man faktiskt öppnar dessa gränserna och vad ska jag säga hjälper folk där de är så att det är fin lite skillnad i de starka kapitalkrafternas retorik och det som är ideologin som man tror på vänstersidan. Och det har vi försökt då också sett i någon av de interventioner som har varit har ju varit en allians mellan vänster och högersidan. Ja, vad tänker du på då? Nej, alltså dessa försöken på att omdanna olika stater i alltså på Balkan eller i Afghanistan eller Irak eller Somalia för den saks skull så har ju det varit en humanitär retorik, men hvor det da har vært også i stor grad en politisk, altså en tverrpolitisk støtte for et sånt for sånne type prosjekter. Nå tror jeg vi må skille mellom to ting. Det ene er, altså du kan si at den norske ulandshjertegodheten, som Terje Tvedt har sagt veldig mye bra om, så jeg har jo veldig stor sjans for han. På den ene siden så har du den mer geopolitiske greia med kampen mellom det vestlige imperiet og de nye stormaktene som seiler opp Kina, Russland og så videre. På den andre siden, og midt oppi dette her, så har du lille Israel, men med veldig stor betydning selv om det er et lite land. Så det er liksom to forskjellige problemstillinger, altså de geopolitiske interessene og denne her norske eller denne hjertegodheten hvor alt skal flyte fritt og alle mennesker kan bare bosette seg hvor som helst og så videre. Du er også skeptisk til NATO. Hvis jeg forstår det riktig, kan du si litt om det? Hvorfor du er skeptisk til NATO? Altså, jeg oppfatter jo NATO bare som en filial av USA, og at USA har jo det som kalles den amerikanske eksepsjonalismen, altså at vi er et land med en sånn helt egen eksepsjonell posisjon i verden. Hvis man ser på et kart over amerikanske baser på jordkloden, så er du ikke et land som er i nærheten å ha like mange baser, og et forsvarsbudsjett som er like stort som de fem største andre, eller fire største andre landene i verden, så det er helt hinsides. Så hvis Trump hadde bare gjort som han sa da han stilte til valg, at nå skal han make America great again, og så skal vi slutte å blande oss inn overalt i verden, så ville det vært bra sett med mine øyne. Og jeg hadde ønsket meg at norske politikere kunne ha litt mer ryggrad da, og ikke bare ringe den amerikanske ambassaden på morgenkvisten for å få instruks om hva de skal si i dag, for sånn ser det ut for meg. Så jeg hadde ønsket meg et nordisk forsvarsforbund, og jeg ønsket meg Gripen i stedet for F-35, og Finland, Sverige, Norge tror jeg kunne blitt et ekstremt pinnsvin som kunne gjøre det territoriet veldig lite attraktivt å angripe. Sånn tenker jeg i hvert fall. Men hvem skulle fiendene våre vært? Hvem skulle fiendene til Norden vært? Hva skulle være rasjonale for en strategisk militær allianse i Norden? Nei, altså det må jo være alle som kunne være interessert i å prøve å presse oss da. Ta russerne nå for eksempel, som er en naturlig land å nevne i den sammenhengen der.
Men Russland virker med meg som et land som ønsker stabilitet, og som ønsker, som ikke har noe spesielt ønske om å ekspandere, men som reiser bust hvis noen prøver å presse dem. Sånn virker de på meg. Men altså, Norge har jo aldri, hvis vi bare holder USA utenfor, så har jo Norge aldri hatt noen store problemer med russerne. Greid å løse våre ressursuenigheter på en grei måte opp igjennom årene. Men ser du ikke USA som en potensiell ledende kraft for en vestlig kultursfære, som kan være også viktig at ikke bare er nasjonalstaten som er en enhet å operere ut fra, men også større kulturkretser? Ja, nå er vi jo egentlig inne på noe som ikke er mitt fagfelt, men bare sånn, min mening om det er jo det at jeg ser ikke, egentlig ikke USA som noe spesielt kulturelt eller demokratisk forbilde. Jeg liker amerikansk bluesmusikk og en del filmer og sånt fra USA, så, og kultur og masse sånne ting som jeg finner fascinerende og bra. Men jeg ser på USA som et imperium i solnedgangen, og som lider under enorme problemer innenriks, med overdose, dødsfall og opiatepidemi og sosial krise og forfall i infrastruktur og totalt ødelagt politisk system. Hva var det Trump sa før valget? Drain the swamp, altså i Washington. Og det tror jeg er et godt uttrykk. En annen sak at han ser som han har blitt en del av sumpen selv, da, sett med mine øyne. Men jeg kan jo nevne det da, bare at hvis jeg skulle velge mellom to onder i USA, så hadde jeg stemt Trump framfor Hillary Clinton. Noe som mine gamle venstre-radikale venner sikkert ville være rystet over. Men det er min posisjon da. Når det gjelder årene fremover, frykter du en høyere dreining i politikken i Norge og europeiske land? Nei, eller vil si jeg vet ikke egentlig, men altså, jeg er optimist. Det som gjør meg optimistisk er for å vende tilbake til dette med internett og sosiale medier og muligheten til at alle kan snakke med alle. Og så har jeg, det er litt morsomt da, for at sånn på 70-tallet så hadde vi sosialismens fyrtårn. Vi hadde Albania og Kina og sånt nå, ikke sant, som vi kan flire litt av i dag. Men bare for å liksom stille meg litt grann til for hogg, så har jeg litt sans for det sveitsiske systemet. Og den neste store reformen i Norge, det er at jeg vil ha elektroniske folkeavstemninger. Altså at fylkesammenslåing, kommunesammenslåing, ACER, alt mulig. Masse folkeavstemninger. Og da kommer, for nå er det teknisk mulig å gjøre det enkelt over internett, hjemmefra, det koster ikke noe. Og dermed så kan vi gjøre det. Og så får du da en veldig interessant motreaksjon fra det jeg vil kalle den akademiske middelklasse, som da sier at, ja, men folk kan jo ikke disse tingene, de vet ikke nok, og så videre. Da vil vi ta gale beslutninger, for det er så mange der nede som, ja, de sier ikke der nede da, men det er det de tenker, som ikke rett og slett er smarte nok eller kunnskapsrike nok til å kunne være med på beslutningen. Og da er mitt svar, ok, du vil tilbake til embedsmannsveldet fra slutten av 1800-tallet. Er det det du vil? Eller skal vi ha én stemme, én person? Og det er vanskelig å si noe annet enn det siste. Og mitt svar på det er at, ok, gjennomfør folkeavstemninger om disse store spørsmålene. Ansvarliggjør da de som deltar i dem, og hvis de da fatter et gærent vedtak, så kan de lære av det. Pluss at du kan jo da ha en svær offentlig debatt på sosiale medier og andre steder før man tar beslutninga. Sånn at alle kan få være med og diskutere og lære før man tar beslutning. Og kommunesammenslåinger, fylkessammenslåinger, all mulig sånn tvang ovenifra, privatisering av jernbanen, som jeg er imot, ACER, alt det kunne, sånne store spørsmål kunne man avgjøre ved folkeavstemning. Og innvandringspolitikk kunne man også, i hvert fall de store linjene, kunne man også avgjøre ved folkeavstemning. Det er jeg for. Og det, da peker jeg på Schweiz. Og da sier mine venstre-radikale venner, Schweiz, det er jo der hvor alle de fæle milliardærene og pengehvitvaskerne plasserer milliardene sine. Fysj, sier da mine venner. Ja, men det er sekundært for meg. Trond Andresen, jeg lurer egentlig på om ikke du tilhører høyresiden. Ja, jeg bryr meg ikke så mye om den der høyre-venstre-aksen lenger. Nei, det gjør faktisk ikke vi på Reset heller. Tusen takk for at du kom.